Tenkte jeg skulle ut på en kjapp ettermiddagstur. Dagens tur, den gjeng til Juringdeila. Der har jeg aldri vært faktisk. Så det er som dagens plan. Jeg er nå ved Bergansgåte som står øverst der. Her er vi nå da, ved den røde flekken der. Og så er det da bortover hit til Juringdeila. Der. Og så kan man gå opp til den vegen der, som heter Kalfarontovegen, og så ned igjen. Og tilbake ned hvis man ønsker det. Jeg får se til her. Ser du at det gikk en veg tilbake dit da. Eller sti rettere sagt, det ser ikke ut til å være merket. Her er det hengt opp litt rødmerker på tvers som kommer inn fra siden da, på den blå stien. Det er godt at det er den der umerket stien som sto på kartet, at det er den som kommer der. Eller så er det noe annet. Ikke vet jeg. Jeg følger i hvert fall blåmerking da. Dette var tidligere en drikkevannskilde. Sikkert bruket lokalt, tenker jeg, fremdeles. Det vil i hvert fall jeg ha gjort. Dette er jo en fin sti å sykle på, i hvert fall. Her er det første beviset på at våren er ikke over. Vi har så vidt passert midten av april. Det er den 18. april i dag. Og inn i Grånskog. Du får den der spesielle grånfølelsen da, grånskogfølelsen. Jeg liker veldig godt akkurat den type terreng som det her. Det må jeg si. Her er en liten sånn glenne med en liten stripe med blåveis. Det tyder jo på at det er litt kalkerik bånd her. Litt lenger opp i renna så var det mer kjøve. Så her er det noen som har laget seg topp. Tipper det er noen stisyklister som har litt moro. Det er nok en vellegna sti for sykling dette her. Har grunn hele veien omtrent. Svalt i skogen. Det er en liten bris og fint å gå i dag altså. Jeg har bygd veger med håndkraft. Her har du nå laget en passasje for hestevegen da. Så her ja. Så her kom jeg ned til Bergansgåte der, og så har du en ny sti mot Lindelia der. Og så blir det en sti bortover der. Så nå er det sannsynligvis inn til den Rontomvegen, en bilveg.
Her begynner jeg å gå mot den her rundt om vegen da, og se om jeg finner noen eventuelle avstikker hvis det skal være det. Her er da stien bort til dyr i Damkjønn. Da er jeg til Bergansgata jo om Juringdeila søndag. Men jeg legger merke til jo at her er det en merket sti nedover med rødlapper. Og det var den jeg filmet rett ved Bergansgata, så tipper jeg den kommer igjen der, så da følger jeg jo den ned. Ser ut ved bygda. Her ser han nå inn i en forholdsvis fersk høgst da. Her er et merke der. Midt i anleggsvegen da. Her er det sånn det ser ut framfor meg. Så hvor jeg skal gå den her nå, det er jeg litt usikker på. Men skal vel i retning sånn, tenker jeg. Det var kanskje ikke en sånn genial idé å ta det vegvalget her. Hvis jeg visste det var sånn, så hadde jeg ikke gjort det. Ja, det er ikke så godt å se merker etter sti her nå, altså. Det er det ikke. Den stien som har vært her, den er borte. Så ser jeg at landskapet gjør slik. Det er ikke naturlig at den krysser disse rennene her. Mens her så kan den komme opp på oppsida og gå bort, så jeg tror det er det. Jeg tror det er der det har vært vei. Det er sånn da gjengen driftsvei også til høgsten. Det er nok det mest logiske. Jeg tror vi skal bort til hjørnet der cirka, en plass. Jeg prøver på det. Det var et rødt merke. Så da var den slutningen ganske riktig. Her er jo resten av stien nå. Når du ser på terrenget da, så var det jo logisk at den gikk her, den uansett den stien, så det var ikke så vanskelig likevel. Ja, sånn. Da var vi ved utkanten av stien. Nei, stien ser jeg av høgsten. Så det er da krysset bort til lia der borte, som er åpningen der borte, som er der som høgsten begynner da. Som jeg gikk inn i høgsten i hvert fall. Ja, jeg tror jeg må trekke tilbake at dette her er en sykkelsti, for at ja, jeg vil ikke sykle opp akkurat der i hvert fall. Dette er da bekken fra Damkjønn, som den som er dempet opp lenger ned, som jeg passerte i starten av turen. Så her kan vi da krysse den da. Så. Lite vridning i kne, men nå tåler jeg det. Da er jeg kommet ned. Borte der som en bil. Det er vel 150 meter bort kanskje. Jeg er nå ferdig med å komme ut på den blå merka stien. Og ut der som sånn røde merka. Så det var jo som jeg antok. Turen er ganske lett gått. Jeg har ikke gått fort i dag. Jeg har tatt det veldig med ro. Og ikke spesielt høy hastighet. Jeg tippet meg at det er cirka plass mellom 4-5 kilometer. Nærmere 5-4. Da sier jeg takk for turen. Så er jeg ikke sikkert det blir så lenge før jeg tar med på tur igjen. Ha det bra.